Hallo og hjertelig velkommen til en veldig fin og spennende onsdag. Kanskje ikke så spennende for dere, veldig spennende for meg. Jeg har egentlig veldig dårlig tid. Og veldig støl, veldig, veldig støl. Denne dagen er veldig lang, men jeg har dårlig tid, så jeg må stikke nå. Ja, så viser jeg så litt. Nå har det gått et par timer på jobb, og jeg har endelig lunsj. Og skal liksom prøve å spise noe sunt. Så da skal jeg prøve den her. Avokado og kikerter. Grønnsakspålegg. Yay. Det lukker godt. Nå er det jo en stund siden sist. Sist dere så meg var jo i stad når jeg satt og spiste lunsj på kontoret. Det var et godt pålegg, som forresten jeg fikk ikke sagt det, for jeg måtte løpe. Men klokken er 16.20, jeg kom hjem for nesten en time siden. Og ja, gjett hvem som klarte å sovne på sofaen, det er meg. Fytti faen. Dere, himmelen er... Oh my god, jeg håper jeg klarer å vise deg på kamera. Himmelen er noe helt for seg selv. Oh my god. Oh my god, oh my god, oh my god. En insane blanding av farger på himmelen da. Dessverre så ser man det ikke så tydelig på kamera. Åh! Herregud, folkens! Og utrolig nok så ser det enda bedre ut i virkeligheten. Dette er helt utrolig, herregud! Så fint! Jeg er fortsatt ikke helt overbevist. Jeg klarer ikke å få med det syke som skjer oppe på himmelen nå. En sinnssyk blanding av farger. Hvordan klarer man å ikke tro på Gud når man ser sånne ting? Ja, ok. Litt sånn snikislamisering inni der. Nå skal jeg gjøre noe veldig, veldig gøy. Jeg skal nemlig gjeste i en podcast! Men jeg må jo selvfølgelig vlogge det. Vlogge. Jeg skal gjeste i podcasten som heter Trygg Identitet sammen med Golstan og Bavan. Jeg er ganske sikker på at det her blir veldig gøy. Vi får starte med å gjøre noe med det trynet her. Ære fra helvet. Fresh up litt, og er klar for å gjeste i podd. Jeg gleder meg skikkelig. Det er en helt ny opplevelse, og det er veldig gøy at jeg får være med. Kanskje jeg skifter, fordi denne her er så ufattelig varm, og jeg har egentlig ikke lyst til å dæve. Jeg får ikke en snart hørt å skifte. Jeg tenkte det ble en hettegenser i stedet. Og så klippte jeg håret mitt mens jeg var og skiftet. Det ble veldig bra. Og så fjerner jeg sminken også, fordi at natural look er bedre, og influensere, de skal være ekte. Ja. Prøver du å late om det av meg? Ja. Men du blir ikke meg, vet du. Ingen som blir meg. Hallo. Men du? Feil telefon. Er det noe du har lyst til å si til vennene mine før du drar? Hva med en hilsen? Nei. Ok, greit. Hei da. Da dere er også outfit på plass. Jeg har på meg fortsatt min grønne bukse, bare skiftet en topp og bruker den jakka her. Så nå er jeg klar til å gå ut og podde. Da har jeg endelig klart å komme meg ut, og så drar vi. Oi, jeg har en liten anelse på at mens jeg drar det ikke deilig nå, så kommer jeg til å dryne. Deilig å tenke på at det ikke er pisskaldt når man går ut. Synes jeg, så var det å finne nøkkelen sin da. Altså, hvis vinteren nå kommer på overraskelsesbesøk, så er den jakka her noe jeg ikke kommer til å være takknemlig for at jeg brukte. Men ja, da kjører vi av gårde til Majorstuen. Jeg har på en eller annen måte klart å miste bankkortet mitt på veien ned hit. Å, men hvorfor fader fokuserer ikke den da? Ja, da har jeg klart å legge bankkortet mitt et eller annet sted. Hvorfor fokuserer ikke du? Da har jeg klart å legge bankkortet mitt et eller annet sted uten å vite hvor. Ja, du skal ikke rygge, det skal du i hvert fall ikke gjøre, Leiland.
Og du må bare drite i å ufokusere litt. For en kødd. Da er jeg hjemme igjen for å gå opp og se om jeg finner bank. Selvfølgelig er bankkortet mitt her. Livet spiller hide and seek med meg akkurat nå. Laila, pust. Telt i ti. Kjør til Majorstua. Hold kjeft på veien. Slapp av. Ro ned. Neida. Ikke noe av det tullet her kan ødelegge dagen min. Vi prøver en gang til. Nå er vi på vei til Majorstuen for å spille inn podd. Nå skal jeg sette på noe hyggelig musikk. Synge. Og jeg har fortsatt 3 kvarter på meg. Og jeg tror dette er første gangen i hele mitt liv at jeg så at jeg har 3 kvarter på meg før et oppmøte. Det har aldri skjedd før. Jeg er så sykt redd for å havne i trafikken, så derfor så er jeg veldig tidlig ute. Nå driver jeg og babler igjen. Det har jeg alltid sagt at jeg er dritig å gjøre. Men det gjør jeg hver gang. Greit, ha det. Nå er jeg her med disse fine jentene. Og så synes jeg første gang at det er så kleint å liksom stå og prate med kameran. Jeg vet at noen står opp. For det første så kommer jeg til vann og jus. Og så kommer jeg til jentene kjenner meg for godt. Makroner og nøtter. Og det her! Og kunstverket vårt. Oh my gosh, okay, that's so cool. Dere er jo influensere. Dere er influensere. Nei. Jo. Oh, ja, er vi der? Ja. Ja. Okay. Kan du sette en litt lenger bak? Ellers så syns ikke jeg. Hei og velkommen til Trygg Identitet med Godstein og Babam. Hallo. Og i dag har vi med oss en gjest. En influenser. Kult. Velkommen til studio, Laila. Tusen takk. Nei, nei. Hvor ligger Ammerud? Nei. Nei, dude! Det startet jo, det var jo en periode hvor folk tenkte at hvis jeg legger ut og jeg har bilder av deg selv på en nettside, ja, men det kan du få ta, og så kan jeg klippe ut hodet ditt og legge på en naken kropp, ikke sant? Og, yeah. Det er jo tabu. Yeah. Det er ikke lov. Du aner nå... ikke første gang selv. Hallo! Nå har vi akkurat fullført podcasten. Jeg tror det blir veldig bra. Vi tror det. Hun er kjempeflink, altså. Herlig. Det er det også. Nå skal vi høre litt på og høre hvordan det er. Jeg er skikkelig spent. Ja, endelig kan vi spise litt. Fordi vi vet jo at denne frøkena her liker jo ikke smattelyder. Og ikke telefonstellere. Ja, ikke telefonstellere. Hver uke. Ja. Okay. Nå skal jeg starte med 2 ganger i uka. Nå annonserer jeg det. Kan godt annonsere det her. Jeg skal lage en treningsserie til YouTube-kanalen min. Og det er rett og slett fordi jeg vil inn i en livsstilsendring. Ikke fordi, ikke fordi utseendet er det viktigste, men fordi... Så deilig å høre. Ja, men fordi... fordi jeg har ikke satt meg noen mål om noe, hvor mye jeg skal begynne å veie og sånt i det hele tatt. Men jeg vil gå opp trappene hjemme uten å være helt der og ikke... Jeg liker å høre det. For jeg husker når jeg startet å trene, så var alle sånn, altså jeg fikk meldinger på Instagram hvor folk sa sånn, du trener så sykt mye, hvorfor er du så feit fortsatt? Ja, ja. Og jeg bare, for det første, jeg trener ikke for å gå ned i vekt. Ja, ja, jeg har en bilde på kurder. Altså, så sa jeg til henne, vet du hva, jeg trener for å være sterk, jeg trener for å være sunn, jeg trener fordi jeg elsker det, de gir endorfiner, jeg digger det. Men jeg trener ikke for å bli tynn, kjære deg. Og jeg er sunn, og jeg føler ikke at jeg er feil. Jeg har studert juss. Jussi. Juss. Og jobber med... Skal vi se? Jeg har studert juss. Å, herregud! Bla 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 bla. Hallo! Jeg opplever at kameraet mitt er skikkelig rebelsk for tiden. Nå er jeg foran døra, har akkurat kommet hjem, har hatt tidenes opplevelse sammen med Golstein og Balan, skikkelig nydelige jenter, enda kulere i virkeligheten. Vi har spilt inn podcast som dere så, vi har pratet, vi skulle sitte og redigere, men det var jo nesten umulig, for det var så mye å prate om, så vi falt jo helt ut hele tiden. Det var så rå jenter. Nå skal jeg opp og fjerne sminken og legge meg. Fordi at jeg skal på jobb i morgen tidlig. Og jeg tenker faktisk å avslutte den vloggen akkurat her. Og så prater vi faktisk neste uke. Takk for at dere har sett på. Håper dere koser dere like mye som jeg har gjort. Og så snacks vi. Ha det godt.